Kom igjen, Heidi! Kuleringen. Vi fikk en gang over kuleringen. Så kan dere nå da som fortsatt føler at ikke dere er ferdig å brife, så kan dere åpne seg igjen om at brifen er over, og at dere forlater området. Det gjelder en gang og alle sammen koselig. Thank you.